Hei, hei alle sammen. Jeg heter Olene, og jeg ønsker dere velkommen til min hageblogg, Hansmanns hage. I dag skal jeg vise dere hva skjer med mine tomater. Her har jeg planterullet med tomatplanter som jeg har sådd på forskjellige dato. Denne rullen fra 7., denne fra 8., og den fra 9. mars. Og disse begge fra 10. mars. Nå hadde jeg den første overraskelse fra mine tomater, som jeg har sådd på samme dag. Det var 10. Se på disse rullene. Ser dere forskjellig? Ja, hvorfor? Hvorfor tomater som jeg sådde på samme dag har forskjellig resultat? Selvfølgelig, det kan bli derfor jeg sådde forskjellige frø. Disse frø tatt fra cherrytomater fra butikken, og de andre fra frøpose. Men de alle ble sådd i planterull samme dag. Men kanskje det skjedde fordi jeg brukte annen metode? Jeg eksperimenterte med denne rullen. Jeg har hørt mye om å plante frø ved hjelp av kokende vann, og bestemte meg for å prøve. Jeg fuktet papir og frø med veldig varmt vann på 70-80 grader, nesten kokende vann. Etterpå gjorde jeg det samme som jeg gjorde med planterull. Dere kan se denne metoden i min andre video. Det link til video her på toppen. Hvordan skal vi passe på våre planteruller nå? De kan stå i kopper med vann. Hvis de mangler vann, må vi tilsette mer vann fra toppen på planterull. De kan stå på vinduet nå. Temperaturen skal være ca. 22 grader. Hvis temperaturen blir høyere enn 22 grader, da vokser tomatplanter raskere og trenger mer vann. Jeg håper dere liker min video, så trykk på like. Dere kan abonnere på min kanal og få alle nyheter først. Har dere spørsmål, så skriv i kommentarfeltet nede. Jeg kan svare så fort jeg kan. Lykke til, og vi ses. Takk for i dag. Ha det bra!